Binomiske forsøk er i omtrent alle sammenhenger da vi teller opp antall suksesser. Her er noen eksempler. Når vi har en antall forsøk, da vi har altså ja- og nei-spørsmål i en spørreundersøkelse, når vi har antall feil i bilag i en revisjon, når vi skal regne ut antall defekte enheter i et vareparti, for eksempel lyspærer, så må de testes før de kommer ut i butikken, og det er enten som fungerer lyspærer, eller så gjør det ikke. Det er ja- og nei. Antall oppmøter i forelesning, så hvis det går, så hvert enkelt av dere 45 som er opp, som møter opp her, så er dere altså enere. Mens de tilsvarer, la oss si at det er 100 stykker her da, de tilsvarer det 55 som ikke er her, de er da nullere. I den forstand at de har ikke kommet dit. Så 1 betyr suksess, dere har kommet opp, og 0 betyr at dere ikke har kommet opp, møtt opp. Så det betyr at vi kan bare summere hver enkelt, så da blir det bare summere av nullere og enere, og så det summeres opp til 45 i det tilfellet her da. Antall mål som skåres i en fotballkamp. Så la oss se på akkurat det der regnet forventningsverdi. Så la oss ta det her. X, en stokastisk variabel, er da antall observerte, antall suksesser. Det er antall suksesser, og da går vi ned på et enkelt forsøk. Enkelt forsøk. Og da innfører vi en variabel, en såkalt hjelpevariabel, eller binærvariabel, også kalt Bernoulli-variabel. Som er sånn som det her, jeg tror nesten vi skriver det sånn i. Binomisk. Nei, binær. Variabel. Bernoulli-variabel. Jeg nesten vet hva binær betyr. Binær. To muligheter. Sånn her. To muligheter. Og da ser vi da at, ok, da tar jeg en hjelpevariabel, la meg kalle den bare i, for forsøk nummer i, hvis vi har da for eksempel 5 straffespark. Så ser vi på 1 straffespark, så 1 straffespark kan enten være en ener eller nuller, that's it. Og det er altså forsøk nummer i, og her er altså forsøk nummer i. Der nå, der det er suksess, der det er fiasko. Og er dere enige da at antall suksesser totalt, dermed. Det kan for eksempel være antall som møtte opp her nå. Så hvis vi skal telle opp det antall som møtte opp, så blir det følgende. Så hvis vi nummererer studentene fra 1 til 100, la oss si at det er 100 stykker som går i klassen. Det er da om student nummer 1 kommer, pluss student nummer 2, pluss helt opp til student nummer 1. Enda, la oss si at N er like 100 i vårt tilfelle. Så det totale antall personer som møter opp, ja, hvis student nummer 1 møter opp, så teller han en ener. Hvis student nummer 2 møter opp, så teller han en ener. Eller hvis student nummer 3 ikke møter opp, så teller han en nuller. Så da bare summerer jeg antall ja, og da kan jeg finne ut hvor mange som kommer hit nå. Så tar jeg forventninger på en enkelt student. Forventning for ett forsøk. For ett forsøk. La oss si at jeg ser på forventet verdi for student nummer i. Hva er definisjonen av forventning? Den halvmatematiske definisjonen av forventning. Ja. Verdi gange sannsynlighet, det er helt rett, summerer da over det her, er verdi gange vekta eller sannsynlighet. Det er helt rett. Så ser vi på en karen her. Og det er y-en nå vi ser på, en enkelt student vi ser på. Og da, la oss si da at suksessannsynligheten for at han kommer, eller hun kommer, la oss kalle den for P. Da er verdien er 1 ganger P. For hvis den kommer, og P er suksessansynligheten. La oss bare tippe.
I tippa at sannsynligheten for at student kommer lik 0,45. Ja, kanskje 30. Altså 0,30 tror jeg det. Dessverre så tror jeg at raten der. For jeg tror faktisk det er 110-20 som burde ha vært der. Men det en del fjernstudenter og sånn er da. Så nå bare gjetter liksom, basert litt på magefølelse og sånne ting, at suksessannsynligheten for at en gitt student møter opp er 30%. Det er ikke så gode tall, men det er det jeg tror. Men vi kaller den bare P nå da. Pluss den andre verdien, det er 0, og det skal ganges med. Hva er fiaskoraten at den ikke møter opp? Hva er sannsynligheten for det? 1 minus B. Yes. Så hva er 0 ganger det der? Det er jo 0, og vi står igjen bare med 1 ganger P som er P. Så forventningen til at en student møter opp er bare 0,30. Totalt. Forventet antall suksesser totalt. Og hvor mange kan vi forvente da? Hvor mange studenter kan vi forvente møte opp? Er du enig i at det er det samme som E av X? Kjøper dere det? Jo, for at X-en er jo antall suksesser totalt. Altså antall oppmøtte studenter. Enig? Og nå skal jeg finne... Jeg skal ikke finne forventet antall suksesser, jeg skal finne forventet antall. Og det er noe annet. Man da bare setter inn for X-en her. Det er jo samme som Y1 pluss Y2 pluss Yn. Right? Og så skal dere få slippe å slå opp følgende ting. Hvis du har summen av en x og en y her nå, summen av to stokastiske variabler, hva er det? Jo, da tar forventning av hver enkelt. Og det er fordi at forventning er en lineær operasjon. Så ved å bruke følgende regneregel, nemlig denne, så sier vi at forventning av en sum er sum av forventninger. Her var det for mange her som var litt ned. En gang til det jeg sier her. Forventning av en sum er ifølge denne regelen en sum av forventninger. Så vi tar E av hver enkelt. Vi tar E av hver enkelt. Pluss E av hver enkelt. Og da fant jeg at hva er forventningen til at student nummer 1 møter opp? Forventningen til student nummer 1 møter opp er 0,3. Eller bare P. Pluss. Hva er forventningen at student nummer 2 møter opp på forelesning? 2. Hva er forventningen at student nummer Nils møter opp? P. Hvor mange sånne P har vi? Nils ganger P. Riktig. Så det blir Nils ganger P. 2 strek foran og 2 strek bak. Da har vi, hvis alle sammen slår opp på side 159, slår alle opp der, så har vi formelen. 159. Skal vi se hvor rett de hadde da, på det her. Jeg vil påstå at det er 30% sannsynlig, det er litt gjetting basert på erfaring, at det er 30% sannsynlighet for at en gitt student møter opp. Og jeg tror det er cirka... Nei, jeg tror det faktisk er... Jeg tror det er 25. Ja, la oss bare ta 30. Jeg tror det er cirka 120 studenter som er meldt opp i faget. Men det er en del fjernstudenter, sånn der. Hva blir da forventet? Antall studenter forventes å møte opp. Opp. Jo, det blir E av X. Skal vi se hva rett de har eller feire har. En Nils ganger Petter. Først formel, og så bokstaver. 120 ganger 0,30. Jeg kan regne ut det for meg. Hva du sa? 36. Så forventning er best guess.
36 da. Men det basert på at jeg synser litt om så tallet her, altså. Jeg ikke helt sikker på at det 120. Jeg ikke helt sikker på det tallet der, så det usikkerhet her. Men det jeg gjetter da. Så det 36, nå skal jeg telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44. 44 var det. Hva dere syns? Dette teorien. Da vi i stand til å gjøre mye av øving 3. Men hovedpoenget dette her. Selv om det blir mye detaljer, så poenget å se likheten og ulikheten med øving 2 og 3. For å se at det jo samme oppgave vi snakker om. Tufte i all, men to fundamentalt forskjellige tilnærmelser. Det ene matematisk modellering, formel. Det andre historiske data, tabell. I kommer på øvingstimen etterpå, om et kvarter etter matpause, og jeg håper at jeg ser alle sammen der da. Pause.